Hallo! I dag skal vi ordne til jul. Vi skal lage julevindu borte der. Her er mormor. Hei, mormor. Mamma. Og kjæresten er veldig flink med oppvasken. Så nå blir det pepperkaker. Og vi har pepperkaker. Og det har vært en perfekt julestemningskveld. God jul! Thank you.
Fantastisk dag, og jeg bobler over av julestemning og julekjærlighet.